22 22 22 简单对话 3 småprat 3 småprat 3 您吸烟吗? Røyker du? Røyker du? 以前是 Jeg gjorde det før. Jeg gjorde det før. 但是我现在不吸了. Men jeg røyker ikke nå lenger. Men jeg røyker ikke nå lenger. 我吸烟会打扰您吗? Generer det deg at jeg røyker? Generer det deg at jeg røyker? 不,绝不会. Nei da, ikke i det hele tatt. Nei da, ikke i det hele tatt. 这不打扰我. Det generer meg ikke. Det generer meg ikke. 您喝点什么吗? Skal du drikke noe? Skal du drikke noe? 一杯白兰地. En konjakk. En konjakk. 不,我更喜欢喝啤酒. Nei, jeg tar heller en øl. Nei, jeg tar heller en øl. 您经常旅行吗? Reiser du mye? Reiser du mye? 是啊, 大多数都是商务出差. Ja, det er mest forretningsreiser. Ja, det er mest forretningsreiser. 不过,现在我们在这里度假. Men nå er vi på ferie. Men nå er vi på ferie. 好热的天啊! Så varmt det var. Så varmt det var. 是啊,今天真的是很热. Ja, i dag er det virkelig varmt. Ja, i dag er det virkelig varmt. 我们到阳台上去吧. La oss gå ut på balkongen. La oss gå ut på balkongen. 明天这里有一个聚会. I morgen er det fest her. I morgen er det fest her. 您也来吗? Kommer dere også? Kommer dere også? 是啊,我们也收到邀请函了. Ja, vi er invitert, vi også. Ja, vi er invitert, vi også. Tjuetre. Tjuetre. 学习外语. Å lære fremmedspråk. Å lære fremmedspråk. 您在哪里学习的西班牙语呢? Hvor har du lært spansk? Hvor har du lært spansk? 您也会说葡萄牙语吗? Snakker du portugisisk også? Snakker du portugisisk også? 是啊, 而且我也会说一点意大利语. Ja, og jeg kan litt italiensk også. Ja, og jeg kan litt italiensk også. 我觉得 您说得很好. Jeg synes du snakker veldig bra. Jeg synes du snakker veldig bra. 这些语言都是很相近的. Språkene ligner på hverandre. Språkene ligner på hverandre.
我听得很明白。Jeg kan godt forstå dem. Jeg kan godt forstå dem. 但是说和写就难了。Men å snakke og skrive er vanskelig. Men å snakke og skrive er vanskelig. 我还会出很多错误。Jeg gjør mye feil. Jeg gjør mye feil.您要总给我改正啊。Du må alltid korrigere meg, takk. Du må alltid korrigere meg, takk. 您的发音很好。Uttalen din er veldig bra. Uttalen din er veldig bra. 您有一点口音。Du har en liten aksang.Du har en liten aksang. 可以知道您是从哪儿来的? Man kan høre hvor du kommer fra. Man kan høre hvor du kommer fra. 您的母语是什么? Hva er morsmålet ditt? Hva er morsmålet ditt? 您在上语言培训班吗? Går du på språkkurs? Går du på språkkurs? 您用哪本教材? Hvilken lærebok bruker du? Hvilken lærebok bruker du? 我现在一时记不起来。这教材叫什么名字? Jeg kommer ikke på hva den heter akkurat nå. Jeg kommer ikke på hva den heter akkurat nå. 我想不起来那书的标题了。Jeg husker ikke titlen. Jeg husker ikke titlen. 我把它忘了。Det har jeg glemt.Det har jeg glemt. Tjuefire. Tjuefire. Yuehui, yueding. Avtale. Avtale.你错过公共汽车了吗? Rakk du ikke bussen? Rakk du ikke bussen? 我等了你半个小时。Jeg har ventet på deg i en halv time. Jeg har ventet på deg i en halv time. 你没有把手机带在身边吗? Har du ikke mobilen med deg?Har du ikke mobilen med deg? 下一次要准时啊。Vær punktlig neste gang. Vær punktlig neste gang. 下次你要打出租车。Ta drosje neste gang. Ta drosje neste gang. 下次你要拿把雨伞。Ta med deg paraply neste gang. Ta med deg paraply neste gang. 我明天有空。我明天有时间。I morgen har jeg fri. I morgen har jeg fri. 我们明天要不要见面? Skal vi treffes i morgen? Skal vi treffes i morgen?很抱歉，我明天不行。Beklager, jeg kan ikke i morgen. Beklager, jeg kan ikke i morgen. 这个周末你已经有什么计划了吗? Har du noen planer i helga? Har du noen planer i helga? 还是你已经有约会了?
Eller har du allerede en avtale? Eller har du allerede en avtale? 我建议我们这个周末见面。Jeg foreslår at vi møtes til helga. Jeg foreslår at vi møtes til helga. 我们要去野餐吗？ Skal vi dra på piknik? Skal vi dra på piknik? 我们要去海滩吗？Skal vi dra til stranda? Skal vi dra til stranda? 我们要去山里吗？ Skal vi dra til fjells? Skal vi dra til fjells? 我到办公室接你。Jeg henter deg på kontoret. Jeg henter deg på kontoret. 我到家里接你。Jeg henter deg hjemme hos deg. Jeg henter deg hjemme hos deg. 我到公共汽车站接你。Jeg henter deg ved bussholdeplassen. Jeg henter deg ved bussholdeplassen.